Velkommen til forum i dag. Med meg i studiet har jeg Finn Jarle Sele. Velkommen skal du være. Hjertelig takk skal du ha, Anita. Ja. Og vi skal snakke litt om hva som skjer i Norge, hva som skjer i verden. Og kanskje akkurat nå mest om hva som skal skje i Oslo. Fordi at i mars, midten av mars, så er det Oslo Symposium igjen. Og det er jo en spennende samling. Og i Norge i dag så står det statsrådinnrykk på Oslo Symposium, og det er flere, både Siv Jensen og nå Kjell Ingolf Ropstad, har bekreftet at de kommer på Oslo Symposium, og det er mange sier om dette her. Hva er Oslo Symposium? Oslo Symposium, det er jo hovedtreffet for samfunnsreformasjon. Og det er også hovedstedet for å samle en splittet, ikke-sosialistisk side. Og det to, kan vi si, som har fått til en flertallsregjering av et splittet, ikke-sosialistisk side. Det er ikke bare ett parti som er splittet i 1, 2, 3, 4 deler. Det er mange partier som er splittet på den måten. Og hvis du skal ha et alternativ i Norge, så må du ha flertall. Altså hvis du skal ha en seier i den åndelige verden, da trenger du bare Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. Men skal du forandre et samfunn, da må du i tillegg, fordi Gud har gitt oss demokrati, da må du ha flertall av mennesker med seg, og da må du begynne med et flertall i Stortinget. Og da trenger vi en flertallsregjering. Ja. Det er det Siv Jensen oppdaget. Du kan ikke få gjort noen ting med bompenger uten en flertallsregjering. Nei. Og det var det Kristelig Folkeparti oppdaget. Du kan ikke få gjort noen ting med flytte ambassaden til Jerusalem, som KrF har hatt i programmet sitt i 25 år, uten en flertallsregjering. Nei. Og det var det Venstre oppdaget. Du kan ikke få gjort noe med klima og andre hjertesaker uten en flertallsregjering. Og Oslo Symposium har altså, kan vi si, vært en driver for å få til en flertallsregjering ved siden av Erna Solberg, som også i sitt lønnkammer hadde det som en tanke, som hun, nå sier alle avisene, at hun hadde det som sin hovedtanke, hun skulle få det til. Og nå har hun fått det til, og nå vil hun regjere 6 år til, sier hun. Oslo Symposium er altså en plattform for denne bevegelsen, så tenker sånn, skal vi få til saker i samfunnet, så må vi komme sammen. Og så var det en ting til, og det var at alle medier er jo så negative, det er bare Norge i dag som skriver positivt. Vi har positive sider. Vi prøver å være positive også til ting som de gjør på den andre siden, som ikke er positive til oss. Men ellers er det negativt, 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 negativt. Og vi trenger en positiv avis, og vi har Oslo Symposium for å ta opp sakene positivt, for å få et gjennombrudd i åndskampen, i politikken, og til fordel for Norge, som vi elsker. Men hvordan skal folk da komme seg? Vi må si noen ting om hvordan de skal komme seg på Oslo Symposium. For det er den 15. og 16. mars. 15. og 16. mars. Og du kan ringe en telefon, den skal komme opp på skjermen også. Det er 94 82 68 88. 94 82 68 88. Eller du kan bruke post, alfakrøll, oslosymposium.no. Og dette skal komme opp på skjermen også, du kan lese. For dette, nå er det viktig at du melder deg på, slik at vi blir mange som står opp for et ikke-sosialistisk samarbeid. Samarbeid på kristen grunn. Samarbeid på, for den nye regjeringen, og det må vi ta med her, der står det jo også om i Norge i dag. Den nye flertallsregjeringen nå har faktisk fått en plattform Der kristne basisen igjen er nevnt? Ja, den er jo kommet inn. Dette er ganske fantastisk. Og alt dette er på mange måter en frukt av Oslo Symposium. Den har bidratt kraftig. Ved siden av det som Erna gjorde i lønnkammeret sitt, så har det bidratt kraftig. Og Kjell Ingolf litt også. Og det som vi finner i regjeringserklæringen, det er at man vil ha et kristen basis for nasjonen. Og det er bra.
det gjelder å få et alternativ som vil ha en kristen basis for nasjonen. Det andre er jo Israels spørsmålet, som Oslo Symposium har tatt opp i alle år, og prøvd å samle folk fra alle partiene til en enighet i å stå for det eneste demokratiet i Midtøsten, og for det landet som reparerer verden. Ikke hogge beina av og sage hendene av, eller demonisere det landet som er Midtøsten sitt eneste håp. Hvis det skal bli økonomisk utvikling, så er Israel modell og eksempelet. Og det er Israel som, denne avisen står det at Israel opererer hjertesyke palestina-arabiske barn. Myndighetene deres er ikke i stand til å drive hjertekirurgi på høyeste nivå, men Israel er best i verden. Så tar de inn disse som kanskje uken før kastet stein og brente bildekk og prøvde å bryte seg gjennom grensene. De fikk et attack. Israel opptrer sånn som Gud, med kjærlighet og vennlighet, og hjelper alle, selv om du kanskje snudde ryggen til de i går. Det er en fantastisk egenskap med Israel. Og det har en hel egen sekvens på Oslo Symposium, og det har det alltid hatt. En sekvens der du faktisk legger fram fakta om Israel, ikke mytene om Israel. Ja, og denne regjeringserklæringen, den er jo virkelig noe som har blitt til blant annet ved Israels organisasjonens intense arbeid, men også Oslo Symposium, som samlet alle konservative krefter i samfunnsdebatten. For det var jo sånn at de konservative skulle jo ikke være med. Det var et skjellsord. Ja. Det er bare venstresiden som skal være i media. Det er bare venstresiden som skal ha stillinger ved universitetet. De har 90% av alle stillinger ved universitetene våre i samfunnsfag og lignende fag. Ja. Og så fikk vi Oslo Symposium, og da fikk også de verdikonservative, de som står for den historisk kristne 90%-kulturen, de fikk en stemme. Og nå sier Kristin Clemet at det er ikke noe sånn tenketank eller konferanse som kan sammenlignes i bredde og med Oslo Symposium. Så hun gir altså kredit til Oslo Symposium? Og det er et enestående, sier hun. Hun er en av de som kommer der. Hun er jo leder for tenketanken Civita, og alt som skjer innenfor det brede politiske miljøet i Høyre. Hun sier ja til å tale. Ja, hun er jo taler der. Ja. Sammen med mange, mange andre fantastiske navn, så vi knapt får tid til å regne opp her. Men meld deg på til Oslo Symposium, det er jo poenget. Ja. Du spurte, hvordan kan jeg komme på Oslo Symposium? Jo, du kan melde deg på, og nummeret kommer her på skjermen. Ja. Så enkelt er det. Men du kan, fra Oslo er det jo viktig å ha et stort innrykk. I forrige gang, da sprengte vi nesten kongresssenteret til LO. I år bør vi sprenge det helt. Ja, hvorfor er det viktig å være mange da? Ja, dette er en hemmelighet, for vi vil ha to meier. Når det gjelder det åndelige, så er det jo sånn at det er nok med Gud. Går du med Gud, så har du seier. Det har vi sett gang på gang. Og dommerboken kapittel 7 er jo et eksempel på det. Israelittene kom i krig, og midjanittene, de var en armé uten tall som gresshoppet nede på slettelandet. Og Gideon tenkte, det går ikke. Jeg har samlet 32 000 mann. Det er for lite. Det er forresten større enn det norske forsvaret i mobiliseringsstyrke. Vi er jo nedrustet og har ikke noe forsvar. Og så, han sa det ikke engang, men han følte det. Og så sa Gud, han sa det at, ok, er det sånn du tenker? Send hjem igjen alle som legger seg ned og drikker av bekken, uten å være årvåken, som en hund som lepjer i seg. Send det hjem igjen. Og så fortsatte Gideon å tenke sånn. Og til slutt, og Gud sa hele tiden, send hjem igjen, du har for mange med deg, sa han. Og til slutt var det 300 igjen. Det holder. Nå skal jeg gi seier, sa han. Det skulle ikke stå på de mange. Det gjaldt
Det er mange seire i det åndelige vi kan ta ved at vi blir færre. Send hjem igjen, send hjem igjen, send hjem igjen. Men på Oslo Symposium skal vi melde oss på. Ja, men så har vi et demokrati som Gud har gitt oss. Ja. Og da kan jeg bruke de som ikke stiller ved valggrunnen. For han har sagt at ok, dere bestemmer selv. Ja. Og da må vi mobilisere innenfor demokratiets ramme. Og da trenger vi mange. Da trenger vi folkebevegelser. Da må det bli fullt, sprengfullt på Oslo Symposium, for alle avisene følger med. Og hvis det kommer færre enn i fjor, så er overskriften i alle avisene, kanskje til og med de kristne avis, dagsavisene, er at dårlig fremmøte på Oslo Symposium. Selv om vi er mange. Selv om vi er mange. Så det er viktig at du da viser ansikt, at du er med, at du går inn i denne glødende fylkingen, så inntar vi landet med kristen samfunnsreformasjon. I Jesu navn. Ja. Men du, hva er det som egentlig skjer når konservative, altså nå har vi en konservativ regjering, vi har en konservativ statsminister som er blid og glad og alle tek imot. Men hvorfor? Det er ærlighetstegn til mørkemann er vårt når bibeltro og abortmotstander og ekteskapsforkjemper, alle disse tingene som egentlig har vært positive begrep i hele vår levetid, det er plutselig blitt negativt. Hva er det som skjer i fedrelandet? Hvorfor må vi kjempe? Det som skjer, det kan sies med ett eneste ord. Ja. Og mange ikke klar over det. Det heter mediemakt. Det er det som skjer. Hvis vi skulle si ett ord til, så kan vi si universitetsmakt. Og det kan forklare at alle ordene som knytter seg til kristenarven, det blir negativt ladet. Så vi så det nå ved denne regjeringsdannelsen, da var det sånn at Ropstad, fordi at han hadde tatt opp abortspørsmålet, så skrev alle avisen at en mørkemann, skrev de. Bergens Tidende hadde et stort intervju, og der uttalte enda en kristen redaktør at kanskje Ropstad var litt mørkemann. Han hadde vært uforsiktig i å ta opp dette abortspørsmålet på en ikke riktig måte. Og da var han kanskje litt mørkemann. Altså, de bruker sånne ord og uttrykk, stempler konservativt som et skjellsord. Og så lager de, når ikke det er nok, så begynner de å snakke om mørkemann. Så derfor må vi nå, for å møte alt dette her, og vi skal ha en debatt med disse journalistene og alle de som sier at de som står for lyset, Jesus er verdens lys. De som står for kjærligheten, Jesus er den største kjærlighetspersonen i verdenshistorien. Når de skal stemple kristne som mørkemenn, så får vi heller si det i innledningen av debattene, at selv om alle dere kanskje ikke er kristne og mørkemenn alle sammen, så er vi nødt til å vise kjærlighet og respekt. Og så stå på videre, og så bør vi kanskje kutte disse negative ordene. Ja. Men Oslo Symposium, da står en opp mot denne mediemakten. Så ikke den får lov å bare presse sitt verdensbilde, da de stempler alt samme kristendom å gjøre som mørkemann, og konservativ som negativ. Og så forteller de oss det at hvis du er rød, og hvis du er på venstresiden, da er det bra. Fordi at liksom lest opp i 1968, så skrev de på en lapp, og den har alle pugget, at egoismen, den er på høyresiden, og nestekjærligheten, den er på venstresiden. Og så fikk de alle til å tro på det, og alle som ikke trodde på det, de var mørkemenn. Ja. Altså, vi må bryte denne banaliteten i mediemakten, som gjør at de herser med kristne, sånn at de personforfølger på 40 sider i VG Svein Magne Pedersen, fordi at han helbreder i Jesu navn med håndspåleggelse på de syke. Og så får du forbrukertilsynet, som vil ta bort religionsfriheten til og med, sitter og teller på knappene etter at statsadvokaten har henlagt saken, og lurer på om de skal forby et blad og fortelle vitnesbyrd om at Jesus helbredet meg. Og dermed fjerne religionsfriheten fra Norge. Altså krigen mot Gud i Norge
med mørkemann og stempler alt seg kristent og personforfølgelse av pastorer som blir hengt ut på førstesidene hvis de har gjort en liten filleting av en feil som alle andre dessverre også har gjort. Til og med kanskje jeg har gjort en feil, eller du Anita, eller de som kritiserer de har gjort en feil. Og så ber de om tilgivelse, men da skal de henges ut på side 1 inntil hele CV-en deres er revet i stykker. Vi må bryte dette her ved å stå opp på et Oslo-symposium sammen med en skikkelig samfunnsdebatt, ikke denne negative, uthengende, venstrevridde debatten i media. Og der vi kan vise også at vi som kristne, som borgere, har en felles grunn som kanskje er konservativ, som er konservativ og også radikal på mange områder der vi står opp for rett. Ja, og det som er i denne regjeringserklæringen, mye ut av det. Vi sier ikke at alt er fullkomment der. Det er jo ingen av de partiene som sier heller. Nei. Og vi sier det heller ikke. Det er jo et kompromiss som er lagt. Det er mye som er bedre, og som er et alternativ til hva vi ellers ville hatt. Ja, og på Israel er det helt fantastisk. For det står at Norge skal ikke lenger sende penger til skoler som UNRWA-systemet, der vi sendte 294 millioner kroner i fjor, som lærer intifada, hat, vold, terroropplæring. Og vi, ikke noe så antisemittisk heller. Hvis det er jødehat i lærebøkene i Palestina, så må de slutte med det før de skal få norske skattekroner. Og så står det at vi skal si nei til boykott av Israel, sånn at linjen til Tromsø og Trondheim, som driver egen utenrikspolitikk, den er feilslått. De kan like godt holde opp med det, for det får ikke noe flertall i Norge. Og jeg tror ikke kommunekassen i Trondheim og Tromsø er sånn at de kan drive egen utenrikspolitikk og ansette egen utenriksminister. Så den linjen har tapt, og nå dukker den formodentlig ikke opp igjen på 6 år. Nei, for 2 år siden så opplevde vi jo at hele Norge stod på hodet fordi at noen av regjeringen stilte opp. En regjering som er konservativ, stilte opp på noe ting som var bredt konservativt. Så det var jo helt høll i huet, men hele Norge raste for det. Jeg må bare fortelle deg at jeg selv var på et møte i Litteraturhuset, like etter Oslo Symposium, og der var det en debatt, på grunn av at det var Luther-år, så var det en debatt der Robert Woodberry var til stede, og Marte Gerhardsen, som den gangen ledet Agenda, var også til stede. Det er en tenketank der også, som Civita. Og når hun hadde ordet, så hun meg i salen. Jeg skulle bare dekke dette møtet, men jeg ble jo engasjert selvfølgelig, sant? Men jeg skulle bare dekke det, så hun meg i salen, og så forklarte hun til Robert Woodberry, som er en flott fyr som har bevist at skal du ha utvikling i ulandet, så må du ha misjonere der. Dette er det eneste som vitenskapelig bevist. Men det hun sa var at du skjønner da at vi har sånne spesielle bevegelser, sånne tea parties, også i Norge, og det er representert ved noe som heter Oslo Symposium, og vi har nettopp hatt et Oslo Symposium, og det ligner på Tea Parties. Og når jeg fikk ordet like etterpå, så spurte jeg Robert Woodberry om det var farlig dersom for mye makt var på for få hender, hvis man ikke spredde makt da, sånn som man har gjort i Norge, også økonomisk makt, for det var snakk om det. Og da så sa jeg også, og det, for øvrig så er det jeg som er disse Tea Partiene her, det er meg som er representant for deg her i salen. Og da lo han, og så sa han, spørsmålet ditt er så viktig at jeg kan ikke engang få svart på det her. Det er så viktig at vi sprer makt. Det er så viktig at demokratisk makt og at økonomisk makt også blir spredt. Så det er en del av det som vi skal diskutere på Oslo Symposium. Da må vi ha den samtalen på Oslo Symposium, og du må være med. Du som er i Oslo, du kommer jo lett dit, men det går så bra flybillett, det er så bra flybillettpriser nå, at hvis du bestiller med en gang, så får du tidenes pris, og det er masse billige, fine hoteller, like ved siden av Oslo Kongresssenter, der du kan innkvartere, så du kan ha en herlig Oslo-tur. Ja. Tusen takk for at du fremmer Oslo Symposium her, Finn Jarle, og var med på forum i dag. Og så må du ikke glemme at Oslo Symposium, det er altså den
15. og 16. mars må du være i Oslo på Oslo Kongressenter. Takk for at du så på Forum i dag, og nå får du spikerskåne. Hvilken rolle skal den kristne tro ha i det norske samfunnet? Bibelen sier, hva er da et menneske? Så hva er egentlig et menneske? Og hva, og ikke minst, hvem skal politikerne våre tjene? Dette er noen av de spørsmålene vi skal ta opp på Oslo Symposium 2019. I tillegg til spørsmålet om menneskeverd, trosfrihet og Israel. Sammen kan vi avgjøre Norges fremtid. Bli med på Oslo Symposium 2019. Vi har fått ny regjering. Og i plattformen til den regjeringen, flertallsregjering med Erna Solberg som statsminister og fire partier med, så er det mye å glede seg over. Og det er ikke alle ting som er kommet så mye fram, så jeg vil gjerne lese at det som står om Israelspolitikken. For det er en forsterking som vi ikke har sett i noen regjeringsplattform før. Den lyder sånn, jeg skal lese det riktig. Ikke støtte, altså regjeringen skal ikke støtte organisasjoner som oppfordrer til vold eller som fremmer hatefulle ytringer, rasisme eller antisemitisme herunder i de palestinske områdene. Og i tillegg, markere en tydelig kritisk linje overfor alle former for antisemitisme og aktivt motarbeide økonomiske bidrag til terrorisme, inklusiv fangelønn. Dette er ganske fantastisk, for bare i fjor så gikk det 294 millioner fra norske skattepenger til UNRWA-skolene, og det er de som står for dette. Og nå er det dokumentert utover enhver tvil at UNRWA-skolene faktisk fremmer nettopp det som regjeringen har sagt nå at de skal bekjempe. Så her er det penger å tjene, her er det penger å spare, og for norske forhold, og så kan en også tvinge disse skolene og disse organisasjonene til å innta demokratiske virkemidler og fremme fred og ikke krig og uro og terror. Så dette her er kjempebra levert av både KrF og helt sikkert Fremskrittspartiet og de andre partiene også med. En andre ting som jeg vil ta opp, det er konvertitterne. For konvertitterne, de som har, blir forfylt for sin troskyld, de skal få bedre vilkår. Og det er lagt ordninger som gjør at de faktisk i større grad skal komme igjennom med sin tro som grunnlag for asyl. Det er veldig bra. Det tredje er jo abort, det har dere hørt veldig mye med. Men det er noe av det mest groteske i bortsamfunnet, nemlig at en tvilling blir skilt ifra en annen tvilling. Den ene får leve, og den andre skal dø. Det blir forbudt i Norge, sånn som det er i nesten alle andre land. Skulle bare mangle. Jeg er takknemlig for det i regjeringsplattformen. I tillegg så får KrF en slags vetorett i bioteknologisaker. Og det betyr at eggdonasjon og forskning på liv-død-spørsmål som er uetisk og uoversiktlig, det blir det ikke i denne treårsperioden. Og Erna, hun sier at hun skal regjere i 7 år, så det er veldig bra. Da har vi en lang periode der man kan tenke seg om å fremme livet. Hvis du har tenkt om, det er selvfølgelig mer, vi kan ta familiepolitikken, den er adskillig mye bedre, men hvis du har tenkt å følge med på dette her, og tenkt å få med deg hva dette betyr for den politikken som er viktig i Norge, nemlig familien, Israel, verdier, konvertitter, abortspørsmål, bioteknologispørsmål, alt det kommer jeg til å skrive om i Norge i dag veldig mye. Og hvis du vil følge med på det, så må du bli abonnent hvis du ikke er. Og da kan du ringe 55 92 29 00, og så får du enten 5 uker gratis hvis du ikke har hatt avisen før, eller du kan få et veldig rimelig abonnement der du blir informert og inspirert til å stå opp for sannheten i en tid som denne. Det siste som jeg vil nevne i regjeringsplattformen som vi skal takke Gud for, det er at igjen så er kristne verdier tatt inn som en basis for regjeringens plattform. Ingenting er viktigere enn det. Man vil
man vil ha rom for å fremme det kristne verdigrunnlaget som en plattform for liv og helse, for tro i Norge. Og det skal vi takke Gud for. Det skal vi takke regjeringen for. Det skal vi takke de som lagde plattformen for.